Hallais, det er Neguse, og jeg er sammen med Dorte. Hallo. Og i dag skal vi inn i Fargespillhuset. Vi skal snakke med mange forskjellige. Vi skal både snakke med aktører, de som danser, de som synger. Vi skal både snakke med Sissel, Ole, høre litt ifra de hva de tenker Fargespillet er, hva... Bare litt sånne ting vi lurer på da. Bli med inn, så hører vi. Kjære med deg. Hey. Velkommen. Hallo. Hallo. Hva skjer? Hva det beste med Fargespillet, Almas? Jeg lurer litt. Det beste? Ja. Det blir kjent med nye folk fra forskjellige land. Ja, ok. Mm-hmm. Ja. For meg? Ja. At det er for folk som hjelper meg med musikk. Hva følelse sitter du igjen med etter du har hatt en forestilling? Da tenker jeg, yes! Ja, du får den deilige energien, ikke sant? Ja, jeg føler deg. Det er helt herlig, ja. Og så, jeg har nesten ikke ord til å forklare meg. Hva er det beste med Fargespill? Dokker. Hva er Fargespill? Det er veldig vanskelig å svare på. Altså, det er mennesker som treffer hverandre, som har forskjellig historie og forskjellig bakgrunn, og som bruker historien og bakgrunnen sin for å lage et sånn felles uttrykk da, som et resultat av det alle sammen er. Ja, veldig fint svar. Synes du det? Ja, jeg synes det. Ja, ja. For det er jo vanlig, det er så stort, så det er... Nei, men Sigurd, hva er det beste med Fargespill? Det er fellesskap, energi, stemning. Det er miksen av alt det som folk tar med seg hit. Rett og slett. Det er fint svart, fint svart. Jeg mener det. Der, og du løper! Er det musikk her også? Hei, Sissel! Halloen! Hva er det beste med Fargespill? Altså, Fargespill, det er jo dere. Det å være med dere er jo fantastisk å få lov til å være. Fargespill er jo møter mellom mennesker. De der gode møtene som vi får til sammen. Og når vi liksom kan knytte oss opp mot det som vi er ufattelig glad i, som er musikk og sang og dans, og så kan vi forene det sammen, og så blir vi kjent med så ufattelig mange mennesker som vi aldri hadde blitt kjent med hvis det ikke var for Fargespill. Sant? Så Fargespill er... Det er så mye. Ja, ja. Det er vanskelig å si det i ett ord, eller i en linje. Går det bra med det? Ja, det går veldig bra. Spiser energi, drikker energi. Det må til! Det er Ole. Det er Dito som holder på her. Ok, Ole. Det var godt. Det var fint å høre på. Det var fint. Ja. Wow! Det hørte du i trappen også. Jeg ble jo imponert. Da har vi gått oss ut på plass allerede. Ja. Fargespill, det er møte mellom mennesker. Det er en metode der vi har fokus på ressurser av den enkelte i fellesskapet. Det er det som er Fargespill. Nå er vi ferdig med å snakke med alle de som er i huset. Jeg håper dere har lært masse om Fargespill. Og jeg håper kanskje det er noe som interesserer dere. Kanskje dere kommer og ser på en dag. Eller til og med spør om å være med i Fargespill. Det er veldig gøy. Jeg håper dere koser dere masse. Vi snakker.